mellom 1987 og 2023 det 2120 mennesker som har blitt anklaget for blasfemi i det landet hvor jeg og Atta og mange av dere født. 92 til 100 blitt drept. De simpelthen lynsjet, de blitt steinet, og de blitt satt i levende i brann, noen av dem. 100 mennesker siden 1987. Når en guvernør i Pakistan blir drept av en fanatiker som senere ble dømt av Pakistans domstolene, så var det ingen som ville stå for hans siste bønn. Han var guvernør. Ingen ville stå i bønn. Og han som drepte, da han skulle legges i grav, så var det opp til 300 000 mennesker som ville være med på begravelsen. Og Atta trekker nå i tillegg linjene mellom Pakistan og Europa når det gjelder vold i blasfemiens navn og ytringsfriheten både her og i Pakistan og i resten av verden. Og jeg veldig glad for at jeg har nå fått 3 svært kompetente mennesker sammen med Atta som skal diskutere boka hans. Jeg innrømmer at av og til må du improvisere for å komme videre i en fastlåst situasjon og debatt. Likevel, den beste veien en respektfull og lavmælt samtale. Det det jeg inviterer til i dag. Vi skal ikke brenne bøker, vi skal ikke brenne bruer. Vi skal bruke disse bøkene og bruene til å komme nærmere hverandre og forstå hverandre. Da inviterer jeg mine 4 flotte panelister her. Vær så god. Og jeg må si at jeg virkelig imponert over det arbeidet du har gjort. Takk for det. Så lurer jeg på, hva drivkreftene bak at du skriver denne boken? Drivkraften min har jo da vært å undersøke og finne ut om hva det som gjør at mange muslimer blir så sinte og så provoserte at de føler liksom da en nedverdigelse ved noen form for ytringer, og som da får dem til å reagere da med vold. Og når jeg på en måte ser tilbake og prøver å finne ut på en måte hvor var det dette begynte, når var det dette begynte, så finner jeg da raskt ut at jeg sitter sammen med min egen far i hans stue og ser på norsk fjernsyn. Hvor jeg nylig har begynt å jobbe i 88 i NRK. For det var da Rushdie-boken kom, og da følte jeg liksom da at min far, han snudde plutselig fra å være en person, en litteraturelsker, som elsket faktisk Rushdies bøker, som Midnight Child, og Midnattsbarnet, og til å liksom da forvandle til å bli en som absolutt ikke liker Rushdie, på grunn av det blasfemiske innholdet som han opplever sårende i boken. Og derifra så prøver jeg da å nøste opp hele den der store blasfemistriden. Jeg leser i den boken din at du startet denne reisen, altså blasfemi, ytringsfrihetens reisen, sammen med din far, og i dag har du skrevet en bok. Kan du fortelle oss, hvilken reise har du tatt fra din far støttet Fatwa mot Khomeini til i dag, hvor du klinkende klart sier at ytringsfriheten skal ligge fast? Altså for meg så har det liksom alltid ligget en tvil om hvorvidt på en måte da bruk av vold eller sanksjoner, avstraffelse av forfattere og journalister liksom en vei å gå, fordi at jeg ble jo da journalist i ganske ung alder, og ble skolert i NRK blant andre, og også da i den gamle radiomigranten som Antirasistisk Senter sto bak, hvor på en måte da nettopp dette med å ytre seg og ytringsfrihet og bruke ytringsfriheten da. Du nevnte jo for eksempel Feza mot Fez, ikke sant? Jeg husker veldig godt at i Antirasistisk Senter og også da i radiomigranten så var jo da forfattere, journalister, ikke sant? Kunstnere som var da for demokrati, for likestilling i Pakistan. De ble jo da fremmet i våre sendinger.
Og lignende var jo også da på NRK. Og så var jeg så heldig at jeg hadde da gode kolleger i NRK, noen av dem i salen her også, som har vært mine læremestere, må jeg nesten si. Og som på en måte for dem betød jo også da ytringsfrihet veldig mye. Så jeg var jo alltid Har du endret deg fra da du satt sammen med Jeg tror jeg har blitt mye mer sikker. Jeg har blitt mer og mer sikker på, og mindre tvil, eller nesten ikke tvil i det hele tatt, om at ytringsfriheten skal ha noen grenser i det hele tatt, på lik linje med deg. Men det jeg likevel tenker da, som journalist, at det vår oppgave å finne ut av hvorfor folk måtte da ikke aksepterer noen former for ytringer. Hva det som på en måte da driver dem? Og hvordan kan man på en måte da hele tiden være den der ytringsfrihetens misjonær, som mange redaktører og journalister Men jeg blir litt skuffet når redaktørene da ikke går lenger. Litt skal jeg komme tilbake. En setning til. Enn å si at vi må alle sammen gå sammen og trykke de danske karikaturene. Noter det, Erik. Litt kommer vi tilbake. Ja. Men jeg lurer på, når du har skrevet denne boken og drevet din research i Pakistan og truffet veldig mange mennesker, vi har ikke tid til å gå veldig i dybden, men jeg skulle gjerne vite, hvem det som betaler prisen for det som kalles og oppleves og defineres som blasfemi i Pakistan? Hvem betaler prisen? Det akkurat nå så det da Ahmadiyya-muslimene som gjør det. Det også frittalende professorer, lærere, journalister, forfattere, kunstnere, og også politiske motstandere, ikke minst. Da man kan jo stemple hvem som helst liksom da for å være en blasfemiker og si at du mot da koransk lære, eller du mot en uttalelse fra Mohammeds tid eller en hendelse, og da kan man stemple da vedkommende for å være en synder, og dermed skape liksom en stemning mot den personen. Så de som taper aller mest vel kanskje det pakistanske samfunnet, og det grunnlaget som blant andre da landsfaderen Mohammed Ali Jinnah var jo da en av de få politikerne under britisk tid som mente at den nye blasfemiloven som kom i 1928 eller 1929, han sa jo, det var den første loven, blasfemiloven, som på en måte da rammet ytringer og før det så fantes det ingen lov om det. Og han var den eneste som på en måte da var kritisk til det og sa at han redd for at den frie samtalen og den frie på en måte da religionskritikken vil på en måte ta skade av det. Så det jo det som tar skade av på en måte da dette her som skjer i Pakistan akkurat nå, jo da den frie tenkningen sammenlagt, som jo vesentlig for ethvert samfunns utvikling. Nasra, du kanskje en av dem som hva kan vi si, altså når stein kastes, så treffer deg først. Hvordan opplever du at blasfemi, striden som han kaller, oppleves av minoritetene i Pakistan? Jeg tenker jo først og fremst at det veldig unødvendig. Og at det, i og med at Pakistan egentlig har skrevet under på menneskerettighetene som FN har forskrevet, likevel så blir jo ikke de tatt vare på i det landet. I tillegg til det så jo noe som skjer der nede, får jo ringvirkninger i resten av verden. Og i Norge også, jeg har jo skrevet en del om det. Og det litt skummelt. For en ting at det skjer ting der, og det fælt nok som det der nede. Men at folk da tar med seg de ideene, flytter til et land og fortsetter da, på en måte så går det i generasjoner, ikke sant? Barna deres, barnebarna, de blir også lært opp, kanskje ikke lært opp til, men det det de forventer, og det det de ser. Og det begynner jo oftest med at det misforståelser, for det første, og så blir det til fordommer, og så blir det til hets og hat, og så blir det forfølgelse, og så blir det drap. Det liksom den. Heldigvis har vi ikke kommet så langt i Norge, men fordommene jo de grader høyt nivå her i Norge, som jeg opplever både på jobben min, ellers sosialt, hører av barn, ungdommer som vokser opp, som hører til min menighet, som også har opplevd det. Og det synes jeg liksom fælt. At dette her skulle aldri nådd Norge. Der liksom trekker jeg grensen, måtte jeg på å si. Men det som skjer i Pakistan, som han har jo vært og intervjuet en Ahmadiyya-muslim. Og det synes jeg var veldig spennende å lese om.
For vi leser jo sånn ellers. Det kommer jo fra Human Rights Watch, og så kommer det fra Amnesty, så vi leser jo hva som skjer der nede hele tiden. Men at du spesielt tar opp det i norsk kontekst, da, det var veldig viktig. Så jeg leste jo boka på en dag. Så jeg synes det var så spennende. Det koblinger mellom det som foregår i Pakistan og det som nå har skjedd i Europa. Vi har sett at folk har drept i blasfemiens navn i Europa. Folk som har hatt bakgrunn fra Pakistan. Kan du utdype litt mer? Ja, du nevnte jo drapet på guvernøren Salman Taseer for noen år tilbake. Og da drapsmannen ble dømt til døden av høyesteretten i Pakistan, så var det jo store protester mot det i Pakistan. Og til og med i Norge så var det da folk samlet utenfor den pakistanske ambassaden for å protestere mot denne dødsdommen. Så dette viser jo på en måte at sympatiene går jo over landegrensene. Og som du nevnte, så fører de også til vold og til drap. Vi har eksempler fra England, hvor da en person som jeg så skriver om i boken, dreper en butikkinnehaver og ringer tilbake da til en av disse antiblasfemiaktivistene og forteller at nå har jeg gjort liksom det som kan gi meg paradiset. Så det tydelige og klare på en måte forbindelser gjennom religiøse grupperinger. Det klart at majoriteten av muslimer i Pakistan selvfølgelig ikke står for dette, men som jeg har sagt tidligere, så vet vi kanskje for lite om de mindre gruppene enn det vi burde vite. Men det som var så skremmende med den demonstrasjonen eller markeringen utenfor den pakistanske ambassaden var jo at det var jo da landets største moské. Og det var jo da ledere fra den landets største moské som sto for denne demonstrasjonen eller markeringen til støtte for drapsmannen. De sto ikke opp for guvernøren som ble drept. De har heller ikke stått opp for liksom andre som blir utsatt for blasfemivold eller vold i blasfemiens navn. Så jeg mener at det grunn til å drive mye mer journalistikk på dette området. Det grunn til å drive mer journalistikk på det i Norge, Erik? Ja, absolutt. Først vil jeg bare takke for å bli invitert. Veldig hyggelig å komme hit. Og så vil jeg gi ros for den boka. Lærerik og spennende, godt skrevet bok. Så kan jeg si at jeg ble jo egentlig ganske sjokkert av å lese boka. Fordi at jeg visste jo at utviklingen i Pakistan på mange måter har gått bakover de siste 10 årene. Men å se hvor alvorlig det var å kunne lese hvordan mobben herjer og sakesløse mennesker blir lynsja og steina og utsatt for barbariske handlinger, det overrasker meg at i det omfanget. Jeg synes du har dokumentert det veldig grundig. Og så allerede i et av de første kapitlene så leser vi om han 17-åringen som får et hedersnavn fordi at han har myrdet en syk mann. Og folk, da både politibetjente og andre som tar selfie sammen med han og stråler og sender rundt til familie og venner og veldig stolt av det. Og det jo nærmest grotesk. Og da kan jeg kaste inn da at hvis noen lurer på hvor såkalt islamofobi kommer fra, eller hvor fordommer mot muslimer kommer fra, så kan de begynne å lete der. Og så spurte du i sted litt om hvor kommer det hat fra. Og jeg tror ganske bestemt at det politiske krefter som står bak. Altså som vet hvordan de skal piske i religiøse følelser og klare å få med seg religiøse folk som blitt oppdratt i en tro til å bli med på et slags hat mot Vesten eller andre politiske ting, og at det det som liksom den egentlige bakenforliggende årsaken. På samme måte som vi ser at mange av disse Syria-krigerne, mange såkalte islamister her i Norge, jo renbarka kriminelle. Som kanskje ikke engang har lest en sånn islam for dummies før de har reist ned, som du skriver om i boka di. Og så spurte du i sted liksom, eller du hadde vel et lite spark til mediene, at den mediene med å
provosere litt her, og liker å provosere litt, det vil jeg protestere litt mot. For jeg tror at det som er mer beveggrunn, er at jeg tror mediene, de norske mediene, er veldig overrasket. Og på at vi opplever det vi opplever. For du åpner jo med et dikt av en pakistansk poet, og for over 90 år siden var det jo Arnulf Øverland skrev dette diktet stryk kristenkorset av ditt flagg og heis det rent og rødt. Og skrev kristendommen den 10. landeplage og ble tiltalt for blasfemiparagrafen. Og det er siste gang noen har brukt den, og han ble frikjent. Så fikk vi også Monty Python, Life of Brian, over hele den vestlige verden, der Monty Python drev gjøn med Jesus, selv om Jesus sitt navn aldri ble nevnt, så skjønte alle hvem det gjorde narr av. Den filmen var jo også forbudt i Norge en liten stund, før vi skjønte at det går jo ikke an å forby en parodi. Og så hadde vi Otto Jespersen i NRK på 90-tallet, som tullet med prestene og sånn. Slik at vi er blitt så vant til det at vi kan tulle også med vår egen tro. At det blir nesten det blir en veldig vanskelig tanke å skulle akseptere at ei gruppe da skal ha en slags særordning, at vi kan tulle med Jesus, men ikke med Mohammed. Og at det blir en provokasjon mot det norske samfunnet på en måte, som vi da ikke kan akseptere. Det er vel sånn og så er det jo et tankekors da at man reagerer så sterkt på å enten brenne en bok eller å tulle med en gud, at man er villig til å drepe for det. For da, uansett hvordan man vrir og vender på det, så blir det jo litt, for meg da, så er ikke det så veldig vanskelig å si hva som er den mest alvorlige forbrytelsen. Og samtidig som det også ligger en slags sånn, også når de norske prestene og de norske kristne, også de veldig religiøse på en måte, etter en stund aksepterte at Otto Jespersen tulla med prester, for eksempel. Så hovedargumentet var jo liksom at ja, men Gud er jo så stor at han tåler godt at noen tuller med han litt. Hva kan vi gjøre for at minoritetene har det bra både der og her? Jeg tenker at det viktigste vi kan gjøre er jo nettopp det å bruke det privilegiet vi har først og fremst med å bo i det frie Vesten. Og også det med å insistere på en måte, og selv om vi tilhører majoriteten i muslimsk sammenheng, da sunnimuslimer, så er vi nok kanskje fortsatt, vi blir nok sett på som liksom fritenkere, ikke sant, i våre egne miljøer, og blir møtt med mye av det samme. Når jeg forberedte meg i dag blant annet, så fikk jeg opp en gammel diskusjon jeg hadde med Fahd Qureshi fra Islamnet, som gjorde akkurat det som politikere i Pakistan kan bli møtt med. Vi var uenige om religiøse privatskoler. Jeg er mot, og han var for. Og da skriver han at jeg er en fiende mot islam. Og til og med innenfra, at jeg jobber liksom mot islam innenfra muslimer. Det er det verste man kan gjøre, at man ikke engang gjør det liksom åpent. Så ikke sant? Man kan bli møtt med disse her samme type forsøk på å på en måte bli satt ut av spill. Med helt egentlig fullstendig uakseptable hersketeknikker selvfølgelig. Så det verste i disse sakene er jo det at man ikke får den beskyttelsen. Ikke sant? I alle samfunn kan det være ekstreme elementer som går amok. Men da har man i det minste politi og et rettsapparat som er soleklart på offerets side. Og det er jo det som er vanskelig i en del samfunn, blant annet i både Iran, i Pakistan og Afghanistan, at det ikke, man har ikke den tryggheten heller fra politiet og rettsapparatet. Så der er det jo vårt privilegie her i Vesten at vi har i all hovedsak, ikke riktig nok i alle saker, det er jo en veldig aktuell sak nå som viser at det er ikke konsekvent med, vi er heldige her i Norge, men i andre land med å være for eksempel Palestina-aktivist, blir man fort kriminalisert. Og jeg har møtt mange jødiske aktivister de siste månedene som faktisk har blitt banket opp av politiet i Tyskland. Så, vi er ikke helt konsekvente her i Vesten heller.
Men vi har i hvert fall et privilegium her, som gjør at vi bør ta disse kampene, fordi det så mange som faktisk kan i hvert Men fall... hvordan skal vi ta de kampene? Den moskeen fortsatt der, som sto foran den pakistanske ambassaden, og protesterte mot at en morder ble dømt i Pakistan av rettsvesenet. Imamen som dro til Pakistan, deltok i denne markeringen, fortsatt i tjeneste. Så hva kan vi gjøre? For at, i hvert fall i Norge, så får vi satt stolpen et sted hvor vi mener at den skal stå. Jeg har jo et litt sånn kjedelig, og kanskje litt sånn traust svar, for jeg tror så intenst på den dialogmodellen vi har i Norge. Jeg tror faktisk at jeg hadde tilfeldigvis et møte med den imamen forrige uke. Vi snakket ikke akkurat det, men vi snakket om antisemitisme. Og han har jo tidligere hatt veldig hårreisende uttalelser også om det. Men på det møtet vi hadde forrige uke, så var det veldig, veldig bra, veldig gode uttalelser. Så jeg tror det at hvis vi fortsetter å snakke med hverandre, fortsetter å tvinge oss nærmere hverandre, så tror jeg faktisk at veldig mange har jo endret mening, ikke sant, i disse spørsmålene. I foreldregenerasjonen blant annet, ikke sant. Man hadde kanskje veldig sterke meninger om blasfemi, fordi det jo et tabu i mange samfunn, så ikke sant? Det var det jo i Vesten også for bare noen 10 år siden. Det jo ikke mer enn noen få 10 år siden vi fortsatt hadde en straffesak i Storbritannia om blant en avissak som hadde fremstilt Jesus i en liksom homofil kontekst, ikke sant? Og det viktig å huske at dette her på en måte bevegelser som vi har kommet langt i Vesten, men det tok jo sin tid før vi kom dit. Du krenkende klar på at ytringsfriheten skal ligge fast, uten noen om og men i boka di. Men samtidig så skriver du veldig interessant at mediene burde tatt hensyn til at muslimer lokalt og globalt ressursmessig svakere, har mindre utdanning og mangler opplæring i demokrati. Det første litt nysgjerrig på, mener du virkelig at vi mangler opplæring i demokrati? Ja, det gjør vi faktisk. Og hvis du reiser rundt i Pakistan, som jo et veldig vanskelig land å reise i, det et veldig stort land med 230 millioner mennesker, med i hvert fall... Men mangler vi opplæring i demokrati i Europa? Ja, i Europa blant minoriteter, ja. Blant muslimske minoriteter så gjør vi det, helt klart. Fordi at veldig mange fra den første generasjonen, som også ble nevnt her tidligere, har nok endret mening. Og jeg tror jo samtidig at vi i Norge nå ser en utvikling at muslimer begynner å bli en stor gruppe, har blitt det allerede, og man kan i veldig stor grad leve liksom i sitt eget miljø, og uten å komme særlig i kontakt med norske medier. Altså bruken av norske medier blant innvandrere generelt jo mye lavere enn blant etnisk norske, for eksempel lesing av bøker, ikke sant? Og medier jo mye annet. Altså man får jo informasjon, man får jo vedlikeholdt demokratikulturen, og gjennom deltakelse i organisasjoner, gjennom benytte seg av mediene, og politisk deltakelse. Du jo politiker, du vet jo at politisk valgdeltakelse blant innvandrere lav. Mye lavere enn det den bør være. Og det som litt spesielt og rart å tenke på, at den fortsatt veldig lav blant marokkanere, blant tyrkere og blant pakistanere som har bodd her i 50-60 år. Så det helt tydelig at det foregår noen prosesser som vanskelig å få tak i, vanskelig å beskrive, vanskelig å få øye på, som gjør at utviklingen ikke går i den samme farten som den bør gjøre. Men det klart at Men da du enig i at vi mangler opplæring i demokrati? Ikke sant? Det viktigste kanskje her jo det at personer med innvandrerbakgrunn i Norge har en enormt stor spredning i bakgrunn. Så det vil jo være veldig stor forskjell på hvem man spør. Jeg kjempetilhenger av demokratisk beredskap, og det ser vi jo absolutt noe vi må være veldig beredt på her i Vesten nå, med høyrepopulisme og ytre høyre på frammarsj i både USA og Europa. Så jeg mer sånn at jeg tenker for jeg mener jo at i stedet for å se etter akkurat prøve å finne svaret her i religion, så tror jeg at man må bli mye flinke til å identifisere sånne ekstreme populistiske krefter som jeg mener egentlig det som i sving i Pakistan
Og Men i når de India, står ikke sant? og roper India er det jo høyere. ikke islam som er grunnen til at også folk blir lynsja. Ikke sant? Der er det hindunasjonalister og den type mobb som går etter minoriteter. I Myanmar, i Kina, så går man etter. Ikke sant? Det at ikke-fungerende Men i dag snakker vi om muslimer. Når da de står og huier og roper, så gjør de det i islams navn. Ja, men det er en form for populisme. Ikke sant? Det er jo fordi at man tenker at det er en måte å mobilisere på identitet og på å vekke disse her sterke følelsene. Ja, Spørsmålet er til deg, Erik. Når Atta sier, og han bruker ganske mye spalteplass på dette, og så sier at det er styrkeforholdet må mediene ta hensyn til, det er mindre utdanning, det er mindre ressurser, manglende demokratiopplæring, det går den. Og så sier han at det bør mediene ta hensyn til når de kritiserer muslimer. Skal vi gjøre det? Skal dere gjøre det? Ja, dette er en veldig interessant debatt. Om innvandrerbefolkningen har mindre demokratisk opplæring enn majoritetsbefolkningen i Norge, det kan vi sikkert diskutere fram og tilbake. Men det som jeg tror er avgjørende her, det er at, som jeg sa i sted, det er populistiske krefter som står bak og utnytter dette her, og pisker i rørt vann. Det er ikke, og så er jeg helt enig i at det ligger ikke spesielt i islam, eller i hinduisme, eller i kristendom, dette her. Dette er folk som klarer å piske opp. Og der synes jeg faktisk at, jeg kjenner veldig mange oppegående muslimer, og jeg mener at det faktisk er et særskilt ansvar for de moderate muslimene, som for eksempel er her i dag, å ta disse kampene internt i sine religiøse miljø. Fordi at en ting er hvis jeg eller andre etnisk norske kommentatorer skjeller ut og skriver om sånn og sånn. Noe helt annet er når disse tingene blir tatt internt og blir diskutert. Og der føler jeg av og til, eller jeg kan godt si at det mener jeg at den moderate muslimske befolkninga er unnfallende, av og til feige, at de ikke tør på en måte å stå opp og si dette er vi uenig i. Altså når det samler seg demonstranter som skal hylle en drapsmann i Pakistan, hvorfor møter ikke folk opp og som motdemonstrasjon og sier slutt med dette der. Dette er jo helt grotesk at dere står slik. Og så tror jeg at det er noe å lære i Sian-striden, altså det med brenning av Koran. Altså de fleste, eller alle jeg kjenner, syns det er en ufyselig ting å brenne en Koran. Det er en idiotisk ting. Hvorfor i all verden skal man gjøre det? Og så endelig så oppdaga også en del imamer og muslimsk befolkning at det beste var bare å ignorere det. Ut på Holmlia for eksempel, der begge vi bor. Og da fikk man se, sant, hvor få og hvor ynkelige disse her 3-4 personene var som sto i et hjørne på en parkeringsplass med megafon og liksom skulle tenne på en Koran. Altså det som du også er inne på i boka di, altså se en annen vei. Og det tror jeg, eller jeg er ganske overbevist om at det er veien i et demokratisk samfunn. At man må på en måte akseptere også selv om jeg aldri kunne tenkt meg å brenne en Koran, så kan jeg på en måte skjønne hvis en som har rømt fra Iran for eksempel, Men spørsmålet er fortsatt har en søster som er blitt pisket for hun ikke hadde hijab. Jeg kan godt forstå at noen da kan gjøre det. Derfor mener jeg det er galt å forby det. Og da er det bedre i et vanlig demokrati å se en annen vei og tenke på noe annet. Altså, jeg skriver ikke i det hele tatt at det ligger i islam. Jeg gir jo også eksempler fra India og hinduismen i boken min. Men når det gjelder dette med mangel på opplæring i demokrati, så er jo demokrati liksom en kultur som på en måte har utviklet seg over lang tid i Norge. Ikke sant?
Selv om da, ikke sant, den siste blasfemisaken i Norge høres ut som det er veldig lenge siden, men i et lands historie så er ikke det mange år. Altså andre verdenskrigen og liksom jødeforfølgelsen i Norge, det er ikke lenge siden. Det er ikke det også. Det er bare kanskje, fortsatt lever det kanskje for mennesker der som har erfart det og sett det. Og den historien og den utviklingen man har sett i Pakistan, som jo da er mitt eksempellandet, som jeg da også relaterer akkurat dette til. Der har man jo liksom da sett mangel på demokrati, og at demokrati måtte da reverseres da hver gang det tas noen skritt fremover. Og dette med når du også, Erik, sier at det er noe politisk ved dette, så har du helt rett i det. Og det er da jeg tenker at hva med det maktpolitiske perspektivet, å avsløre det? Det har jeg liksom på en måte sett veldig lite av i pressen. Ikke sant? Hvordan da, ikke sant, da de aktørene i Pakistan som da står bak vi klarte veldig fint å avsløre da disse to danske imamene som drev liksom da en kampanje mot Jyllandsposten. Det klarte vi veldig fint, for det var nært, og der kunne vi gå inn, og der hadde danske journalistene liksom da egen interesse. Men det som har skjedd for eksempel i forbindelse med Rushdie-saken, i England, i Pakistan, og Japan, ikke minst, ikke sant? Og også da i India, de aktørene som har vært bak der, de har vi ikke klart å avsløre og skrive så mye om. Altså, veldig mye på en måte som står igjen etter Rushdie-saken er jo da Khomeinis dødsdom. Ikke sant? Men det er jo ikke hele historien. Det hele startet jo egentlig i Pakistan. 2 dager før dødsdommen så var det en kjempedemonstrasjon i Pakistan som utviklet seg til å bli opptøyer, hvor 8 mennesker ble drept. Og hva som lå bak? Jo, det var en konspirasjon mot nyvalgte Benazir Bhutto. Hun skulle avsettes. Sønnen til Zaula og Nawaz Sharif, opposisjonslederen, gikk sammen for å lage liksom da problemer og kaos i landet, slik at hun kunne fjernes. Så det er det politiske spillet, maktspillet, som foregår både i Europa rundt omkring, men også da i de store muslimske landene, som vi er veldig dårlige til å avdekke, og som jeg prøver å sette finger på. Kan vi diskutere blasfemi uten å ta hensyn til landet sin utviklingstrinn, på en måte? Og det er selvfølgelig veldig viktig. Altså, jeg ser det poenget. Samtidig så kan jo dette bli en sovepute. At vi kan ikke diskutere ting i Pakistan, fordi at stakkars Pakistan, det er ikke kommet så langt enda. Altså, det blir jo både nedlatende, og det kan bli en sovepute. Og særlig for folk som har bodd i Norge i 20, 30, 40, 50 år, så må vi kunne forvente akkurat det samme av deg som av andre, synes jeg. Så til det med begrepet ytringsansvar, som en stund var et veldig populært begrep, og som mange bruker enda. Jeg liker ikke det begrepet. Jeg synes det er et litt hult begrep, litt sånn hersketeknikkbegrep for å allikevel, du sier du er for ytringsfrihet, men du vil likevel prøve å begrense det du ikke liker. Og det er litt, fordi altså, jeg tar jo selvsagt ytringsansvar. Jeg har ansvar for mine uttalelser, og hvis jeg da sier noe som er dumt, eller fornærmer noen, eller sånn, så må jeg ta ansvar for det. Men det er et personlig ansvar. Vi kan ikke bruke ytringsansvar som et juridisk begrep. Der må vi loven sette noen grenser for hva som ikke er lov. Man kan ikke bruke loven til å si noe om hva som er anbefalt, eller hva som er ansvarlig å si. Det er mange ting som er uansvarlig å si, som er fullt lovlig å si, og som bør være lovlig å si. Slik at der er nok en av de som vil bli kalt da, kanskje vil bli kalt ytringsfrihetsfundamentalist, fordi at jeg mener at det prinsippet er viktigere enn veldig mye annet. Da, selv om jeg ser altså det personlige ansvaret vi alle har, det har vi selvfølgelig. Jeg tenker jo litt høyt da, og så tenker jeg jo, ja, det er lov å provosere, men det er også lov å ikke bli provosert. Altså, det er opp til deg. Velger du å bli det, så ja, sånn er det på en måte.
Samtidig så tenker jeg, det også noen som gjentar dette her med at ja, men man kan jo begrense ytringsfriheten. Og da tenker jeg, hvordan? Hvem skal sette de grensene? Det da politiske grenser, religiøse eller ja, juridiske? Altså, hvem det som skal sette de grensene? For vi vet jo av historien i Pakistan at blasfemilovene har jo, det blir så snevert, ikke sant? Det kommer jo restriksjoner på restriksjoner. Shia-muslimene blir jo utsatt for masse nå, ikke sant? Hvor går grensa? Altså, hvor snevert skal det bli? Jeg tror at du skal komme helt på slutten. Selvsagt har du har en posisjon. Det ikke så klok, men det greit. Jo. Men så Linda, hvordan skal vi leve med blasfemien og ytringsfriheten og alt det i Norge? Ta bare Norge nå. Ja, ikke sant? Fordi jeg tenker at religioner trenger ikke beskyttelse, men mennesker skal ha beskyttelse. Så jeg veldig sterk motstander av å gjeninnføre noen som helst former for blasfemilover. Men jeg veldig sterk tilhenger av paragraf 185, og at vi har en rasismeparagraf i Norge. Det tenker jeg veldig viktig, og at det også rom i det lovverket vi har, å hindre visse typer hatefulle aksjoner som Sian opererer med, for eksempel foran nabolag eller andre steder hvor ikke sant, barn ferdes. Ikke sant? Her det lov å bruke skjønn og på en måte finne en middelvei som også bevarer den retten til for eksempel dissidenter og andre som har rømt fra religiøse diktaturer til å kunne uttrykke sin motstand på sin måte. Og det kjempebra at vi har hatt denne dialoglinja i Norge som gjør at faktisk har blitt enige om at nei, vi prøver å ignorere de. Der har det kanskje faktisk nesten vært vanskeligst fra antirasistisk hold å være med på den linja. Fordi man ønsker egentlig at ikke sant, man skal ha disse her harde motdemonstrasjonene, ikke sant. Så der må vi prøve å finne det, ikke sant? Det alltid en sånn balansegang, og det litt sånn selvmotsigende, synes jeg det du sa, at ikke sant, det lurt noen ganger å vende ryggen til, men samtidig savner du et større oppgjør fra muslimer på visse saker. Og jeg tror at mye av det oppgjøret, eller jeg vet jo egentlig det, at det oppgjøret skjer, men kanskje ikke akkurat på spalteplass, ikke sant, i VG. Men det skjer veldig mye internt, men at man tenker at man kommer mye lengre, hvis man først og fremst tar det der det faktisk treffer, da, enn at det blir sånne store kontroverser i offentligheten, som ofte også da rører inn masse ting som kanskje ikke alltid så hensiktsmessig akkurat i de sakene, fordi igjen da, fordi utenriksstoffet i Norge så svagt, så har veldig mange i Norge veldig lite kunnskap om de menneskene altså bakgrunnen til de menneskene som lever her. Og det gjør at noen av disse debattene noen ganger kan virke veldig håpløse for mange, med for eksempel pakistansk bakgrunn å delta i, fordi at man har så lite kunnskap om det pakistanske samfunnet, og hele regionen da, som Pakistan må forholde seg til. Atta, du optimist? Ja, det jeg så absolutt. Særlig når det gjelder Norge. Og også til dels Danmark og Sverige, Skandinavia, der jeg veldig optimist. I min generasjon, min fars generasjon og min neste generasjon, barna mine bryr seg ikke noe om hvem brenner Koranen, eller hvem skriver noe om profeten Mohammed, eller lager karikaturer. Men det de nyankommende. Hvis du går på disse Sian-markeringene som jeg har vært på en del ganger, hvem det som kommer dit? Det ofte nyankommende, rotløse, arbeidsledige og småkriminelle, ikke sant? De på skråplanet som kommer dit. Og hvem det som vil ha tak i de? Ikke sant? De aktørene som vil ha tak i de for å rekruttere dem inn til liksom da andre større prosjekter. Det der problemet ligger. Der tror jeg liksom må både innsats fra politiet, PST, muslimske imamer som imamer, sånn, en av imamene, en norsk imamen som jeg intervjuer i denne boken, han bor faktisk her i Norge. Han har bodd her i Norge nesten hele livet sitt. Og han sier jo liksom at vi trenger ikke noen blasfemilov i Norge. Det faktisk muslimske imamer som mener det. Så det må vi ta fram. Jeg tror at de fortjener en ordentlig klapp.